Det finnes et hav av forskjellige nye keramiske køyler som er blitt veldig populært. Vi skal ta en titt på en del av de og ha vår vurdering på det. Hei, velkommen til ismakers.net. I dag skal vi ta en nærmere titt på keramiske køyler og tanker. Det er jo kommet en god del på markedet, noen bra, noen ikke fullt så bra. Jeg tenkte vi skulle ta en titt på noen av de som jeg har fått tak i, og som har fått en del omtale. Vi begynner med en som heter Dolphin. Ser så her ut. Den kommer sånn som det her. Selve tanken. Vi får med 3 ekstra bomull. Det følger ikke med ekstra, eller det følger med en keramisk coil som står i tanken, og så følger det med en nickel coil. Her så bytter du ikke selve coilen, men du bytter bomullen rundt coilen. Jeg skal vise litt hvordan det gjøres. Det kommer også med ekstra glass, litt pakninger, ganske fint design på 50 drip-tip med glass rundt. Så den er faktisk meget behagelig å bruke selv på høye temperaturer. Fylling ut av tanken er litt spesiell på den her. Da tar du toppdelen, og så løfter den opp. Så slider den bak. Egentlig ganske greit, enkelt system. Jeg har sett en del omtale på det, der de klager på at han blir veldig lealøs etter å ha brukt den en stund. Nå har jeg brukt min ganske mye og ikke vært plaget med det enda. Han er fortsatt teit og fin. Så, men vi får se etter en periode om at han... om det samme skjer her, eller om det er bare de andre som har vært maks uheldig. Jeg synes i hvert fall den er veldig greit. Enkelt og greit å fylle. Lett, og press på plass, så er du klar. Bunnmontert coil. Ja, der kom faktisk... Der løsna... Det er faktisk første gang jeg har vært med på. Der løsna ytterdelen på... Bare beklager hvis dere hører veldig mjauing her. Jeg har en katt som har fått kattunger, så de skriker og jamrer for hardlivet. Vi ser om vi klarer å få ut selve coilen under den. Ja da. Det som er... For den her han skal tres utenpå veldig forsiktig. Og skal du vist inn. Det er sånn du bytter bomull på han. De her små... Så følger med her. De er ferdig, klar til å tres på. Vi kan jo bytte på den her når vi først var i gang.
De sier også at den må være veldig, veldig forsiktig. Ja, nå vil jeg jo ikke løsne ifra her en gang. Der kommer. Det ligger en metallring, og den må du få med deg, ellers så får du ikke av bomullen. Den lille metallringen, det er den som holder bomullen. Så der ser selve coilen ut. Den kan du også, når du har brukt den en stund, så vil han bli misfarget. Så det du gjør da, er at du monterer coilen i tanken, eller i basen. Og så kjører du den på veldig svak varme. Du må ikke kjøre noe mer enn, jeg vil si, maks 20 watt på. For ellers så kan du ta knekken på keramikken. Bare pulse. Og da vil han bli helt kvitt igjen. Veldig enkelt når du skal bytte, eller enkelt, det var jo, jeg skal jo ikke si det enkelt, for du kan plages litt med det. Du tar hele den her gummisaken, og den passer akkurat inni. Så skubber du bare forsiktig inn. Sånn. Så er den på. Det som er det tricky, det er å få på igjen toppen. Det jeg bruker å gjøre, er at jeg tar og passer på at han kommer skikkelig godt inn forbi rundt hele. Men det jeg bruker å gjøre, jeg tar jusen, og så har jeg litt jus på bomullen, for da er han litt lettere å jobbe med. Og så ytter vi passe på at den delen som har gjenga skal selvfølgelig ned. Du ser, han blir for liten i forhold til bomullen. Og det er derfor jeg har litt jus på, og så bare forsiktig klemmer jeg, former bomullen litt. For da er det lettere å få toppen til å entre. Da ble han skjev. Det er også litt tricky å få han beint ned, sånn at du får gjengene til å entre. Så her nå har jeg fått lagt seg litt bomull i gjengene, og da som sagt, det kreves litt trening. Jeg har gjort det her 2 ganger før, så jeg trenger også mer trening. Der kommer han. Sånn. Da er han klar til å monteres i tanken. Skrus tilbake igjen i basen. Pass på at han sitter godt, så ikke det skjer det som skjedde i sted nå, at toppen ble sittende igjen i selve tanken. Så der. Så er den klar. Så der, da har jeg fått
Fylt den med litt juice. Lufting i bunn som på de fleste tanker. Den her han har 3 ganske store luftslåtter. 1, 2 og 3. Kjører han på Smoke sin håpriv. 45 watt. Null 33 leser han omvendt til. Som du ser, der er veldig lite damp. Han har veldig lite smak. Holder han lenge så blir det litt bedre. Men fortsatt veldig, veldig lite smak. Det er nesten ikke smak. Du kan nesten sammenligne det med om du tar ren base og damper på. Det er nesten smakløst. Du kjenner så vidt at det der er litt smak. Og nå bruker jeg en ganske kraftig Isle of Taffy, som har ganske kraftig smak. Og det er også en ganske søt juice. Du får ikke fram søtsmaken, du får ikke fram smak i det hele tatt, egentlig. Så totalt strykkarakter fra meg. Det er ikke en tanke jeg ville ha kjøpt på nytt igjen, for å si det sånn. Det er ikke verdt pengene. Det følger med den nikkelcoilen. Nå skal det sies at med nikkelcoilen så blir han adskillig bedre. Han produserer bra mye bedre damp, og den har mye kraftigere smak, men fortsatt ikke tilfredsstillende for mitt vedkommende. Men mye bedre. Men poenget med de tankene her var jo å ha keramiske køyler, og prøve forskjellige typer keramiske køyler. Og til det formålet, strykkarakter. Den neste vi ser på er Crixus fra Horizon Tech. Og en tank som har fått veldig mye skryt. Litt informasjon på baksida. Hvordan du fyller den. Det er også en toppfylt tank. 4 milliliter står det på den. Dolphin var vel også 4 milliliter. Åpne opp, så får du en knøttliten brosjyre. Her står også det samme som jeg fortalte om Dolphin, det her med å brenne rein coilen. Så står det forklart hvordan du vikker den opp, og hvordan du gjør den rein. Det samme gjelder her også, bare på svak varme. Som regel, maks 20 watt. Følger også med ekstra glass, og ekstra O-ringer. Får med ei eske med bomull. Og den her har en helt annen type bomull igjen enn den andre. Her ser du, får du ferdigkutta små. Så det anbefaler jeg når det begynner å bli tomt for, så ta i hvert fall vare på en som du har som mal. Så får du rette størrelsen. Jeg har også sett i en del review at de kutter av den bare en liten bit, for da er den også lettere å få til å passe når du skal bytte bomull.
vi skal komme litt nærmere inn på. Jeg følger med en ekstra coil. Selve tanken ser så her ut. Toppfylt tank. Oi! Store hull til å fylle hjul, så det er ingen problem. Vanlig 50 trip-tip. Metalllook. Bunnmontert coil. Den her er litt mer tricky å bytte coil på. Du må ta på den tykkeste ringen der for å skru ut. Får du ut selve coilen. Og så holder du på den tykkeste og tar tak i den ytterste. Nå har jeg hatt ljus på, så den er veldig vanskelig å få av. Der kom han. Å nei, det gjorde han ikke. Der har vi han. Ja, da får vi nå bunnen av han. Se der. Så nå står bomullen igjen inni. Nå ser coilen, han er egentlig helt lik den andre. Det er samme type keramisk coil. Der kom bomullen ut. Jeg bruker på de her også. Og så tar jeg av det ytterste laget. Det har en tendens til å gi stygg smak på. Den her har det kun på ene siden, så det er veldig greit. Og så må du holde, men vær forsiktig med, for de tåler veldig lite. De coilene, det skal ingenting til for du knekker de. Men du må allikevel passe på at du tar den ganske stramt rundt. Det er også noen som bruker å juse de opp litt før de trer de på. Det kan også være greit. Jeg bruker å se det blir mye sånn av bomullen her. Har litt ljus på bare for å få den til å sitte, eller så kan den ramle av igjen når du slipper. Se der. Og så på. Den her har jeg vikket opp et par ganger, så nå gikk det jo egentlig lekende lett for mitt vedkommende. Men det som er clouet her, ta av den et lite lag. Den flisa som jeg snakket om, den synes i hvert fall jeg lager forferdelig stygg smak. Tar du av den, og så hold
og stram. Hold igjen, og så drar du i bomullen når du skal ha den på. Da går han egentlig veldig lett på. Skru han tilbake igjen i basen. Så der. Så vi fyller med ljus, og så skal vi ta en test. Så der. Da har vi fått fylt den med litt ljus. Der. Kjører han på iLeaf sin iStick TC200. Watt og 0,34 leser han denne her til. Du ser mye bedre damp og mye kraftigere smak. Jeg er fortsatt ikke imponert over smaken. Jeg synes den blir for svak. Damp, for å være 45 watt så er det jo ikke mye damp, men jo, den gir jo atskillig bedre enn Dolphin gjør. Som sagt, ikke imponert. Den har bedre smak, litt mer damp, men en tanke jeg ville ha kjøpt på nytt igjen? Nei, det er vel det egentlig ikke. Jeg synes den leverer for dårlig. Altså, systemet på den, prinsippet med det her med den keramiske coilen, måten du viker den opp igjen, kjempegenialt. Men jeg synes han leverer for dårlig. På 45 watt, som er egentlig den limiten som jeg stort sett bruker på de fleste tanker, og da begynner du å få en liten aning varm damp. Her er det ikke varm damp i det hele tatt. Så, og det hjelper ikke om du skrur den opp. Jeg kan jo kjøre den opp til 55 watt. Og så kommer neste problem. Det her. Den lekker som en tesil hvis du snur rundt på den sånn som jeg gjorde nå. Det er egentlig det som irriterer meg mest av alt med han. At det fyller seg ned i luftekanalen, og bekker du litt på den, så renner ljusen ut av han. Og samme og drar du veldig lange drag på han. Når du sitter og holder han, så kan det plutselig begynne å dryppe mens du damper. Det er alt for dårlig. Vi skal prøve han på 55. Så egentlig ikke noe spesielt mer damp enn på 45. Litt varmere i han. Litt grann mer smak kommer fram, men som sagt, det er ikke en tank som imponerer meg. Den neste på lista, det er OBS Ace. En tank som igjen har fått både kritikk og positiv kritikk. Så her ser den ut. Kommer med en liten brukermanual.
litt kortfattet om tanken og køylene. Og hvordan du fyller ljus. Det som er veldig kjekt med det her, det er det at han kommer også med en RBA-base. Sånn at du kan bygge egen coil. Jeg har ikke prøvd det ut enda, men jeg forventer egentlig at han fungerer likedan som alle andre RBA. Her er da RBA-dekket, så det er veldig lite. Dette er en single coil. 2 Umbraco-skruer. Gull-connector. Vi får også med ekstra glass. Det følger med en Umbraco-skruer for å skru på basen. Tar ut her, så finner du en pose med bomull. 2 coiler. Det ser faktisk ut som Clapton-coiler. Ekstra skruer og ekstra O-ringer. Tanken i seg selv. Du ser nå har det mye vanndråper i han, for jeg rengjorde han for review. Og det er et av abere. Han går ikke an å åpne enkelt. Jeg tør ikke bryte på han, for det sitter så vanvittig at jeg risikerer ikke å knekke glasset bare for å få ut noen dråper. Men det går jo tydeligvis å åpne han all den tid det følger med et ekstra glass. Men som sagt, jeg orker ikke å stå og bryte på det bare for å gjøre et review. Fyller ljus på han, så har du et bitte lite merke, ikke så godt å se. En liten prikk der. Drar opp. Der er ljus påfylling. Veldig enkelt og greit. Stor åpning, så det er enkelt uansett egentlig hva du bruker for å fylle på den. Vanlig 510 drip-tip. Plastikk. Den har også lufting, det er ikke så godt å se. Du ser hullen der. Har du topplufting på tippen. Veldig greit, synes jeg. I hvert fall hvis du kjører litt høyere temperaturer, så er det med å hjelpe oss å kjøle ned dampen. Vanlig bunnmontert coil. Sånn her. Det som med den her bytter du hele coilen. Her kjøper du ferdig coiler og bytter. Skrus det enkelt ut med så der. Store luftehull, 2 stykk, en på hver side. Veldig greie lufthull. Du har ljuskontroll. Den er av, jeg skal heller vise det når jeg får den på tanken. På den her, når du skrur den på, så kan du justere. Vrir du den, så får du lufting, åpner du. Ikke lufting, men ljusflow, mener jeg. Du kan åpne og lukke ljusflowen. Da er den full åpen, og da er den stengt.
og åpne. Veldig enkelt og greit. Kjører han på iStitch Pico. Setter han til 40 watt, 0,80. Nå har jeg full åpen både på luftinga på driptippen og på luftinga nede. Så her, nå begynner vi å snakke om damp. Her på 40 watt, han produserer jo dobbelt så mye som de to andre har klart å gjøre. Mye bedre smak. Og som sagt, dobbelt så mye damp. Så den her begynner å komme bort imot det som jeg forventer i smak og damp. Men en ting som jeg har bedt meg merke i den her, det er det at han har en veldig spesiell smak som kommer. Du kjenner smaken av juicen, men du får også en bismak som jeg tror egentlig det er den keramiske coilen som gjør til det. Du får en sånn, jeg vet ikke hva jeg skal kalle, jeg sier at det smaker, men du får en sånn der rar, ekkel smak, sånn ettersmak. Så fortsatt så har ikke det keramiske imponert meg veldig. Som sagt, han produserer jo godt med damp, og akkurat på innblås og utblås så har du juice-smaken, men i etterkant så du får sånn, du får bare en rar smak i munnen, og det er ikke noe som jeg synes er akseptabelt egentlig. Jeg forventer altså å få fram kun de gode juice-smakene. Som sagt, inn- og utblås, så er juice-smaken der. Men så kommer det sigende den her merkverdige smaken. Og som sagt, jeg tror det er den keramiske coilen som lager den smaken. Den siste vi skal ta en kikk på, det er Cerabis fra Ceravape. Jeg får oss de to varianter i sølv og i sort. Her er sølv, og jeg har også den sorte som jeg bruker. Kommer med tanken, en montert coil og en ekstra coil. Den som følger med, han er veldig vanskelig å lese. 0,4 til 0,5 ohm står det på den som følger med. Og den andre den er 0,8 til 0,9. 30 til 60 watt på 0809. Grunnen til at de er litt variable, det er for de keramiske coilene varierer veldig på ohmen. Det vil du se når du bruker de, at han hopper veldig på ohmen. Den andre her, han hadde den 0405, han er 30 til 80 watt. Tar opp, så finner du en pose med masse O-ringer.
Og så er det med to, en sort og en blå. Det er enkelt og greit, for du kan sette den på. Så der. Jeg ser ikke poenget. Det er det eneste som er fordelen med den, er at du har fått veldig mye bedre grep for å skru av toppen. Det er vel egentlig det eneste som jeg kan si som har noe misjon med det. Ellers så... Det passer jo ikke, synes jeg, til den sølvfarga tanken her. Selvfølgelig på den sorte tanken så ser du ikke så godt at han står på, men jeg bruker det ikke. Men det er nok de som synes det her er greit også. Så følger det med en liten brukermanual. Litt forklart om tanken. Det som jeg synes er veldig kjekt med tanken, det er at nå så er han helt lukket. Der. Så er han åpen. Og det er også use-kontrollen på tanken. I tillegg til at du kan vri. Der stenger du han nesten igjen. Og så er du fullt åpen. Det ser du inni. Ser use-slotten der. Så er du stenger. Du kan ikke stenge han helt ved å vri, men du kan redusere. Skal du stenge han helt, så lukker du han igjen. Minuset med det her er det at det er en litt irriterende tank å følge med på hvor mye juice du har igjen, for har du fylt den opp, så er det juice overalt. Da må du drive og vri og vrenge den. Du kan se den her som jeg allerede har fylt opp. Så er det veldig vanskelig å se nå. Så er det luftboblene som kommer her. Men du ser det igjen når nivået blir mindre, så vil du jo se at nivået kommer ned over tanken. Så det er jo mer enn bare et irritasjonsmoment. Jeg synes glasset kunne vært litt større, at du så litt bedre hva som var i. Men prinsippet her med at du kan stenge og åpne den, er veldig greit. Veldig enkelt, og det blir sånn at det her husker du å stenge av for hver gang. Store, fine hjulslotter. Så det er enkelt og greit å fylle hjus på den. Drip-tip med noe plastikk innvendig, og så metall utenpå. Helt grei drip-tip. Store, fine hjulslott, luftslotter. Skrur av. Ja, nå kom hele coilen igjen inni, det var jo ikke meningen. Vi åpner den opp, så skal vi vel få den med oss. Der kommer den. Ganske store keramiske coiler. Det som er litt spesielt med de her, er at det er ikke bomull på de. Det er kun den keramiske coilen. Den har en sånn såkallet svampekeramikk, som de kaller det for. Han suger til seg væske og holder på den. Den her er fantastisk fin hvis du bytter veldig mye juice. For det du gjør, du tar den ut sånn her, skrur den på modden, eller du skyller den først med bare vann. Bare skyller hele coilen med vann. Setter den på modden, og så setter du den ned til maks 20 watt. 15 til 20 watt. Og så pulserer du. Og det gjør du bare til han slutter å frese. Jeg bruker å skylle den 2-3 ganger. Pulserer den til han slutter å frese. Skyller den på nytt, og sånn gjør jeg, som sagt, 2-3 ganger. Og det er bare å sette den i tanken og bytte juice. Så har du ikke smak eller noe som helst fra det. Da har du kvittet det med all smak fra gammel juice. Så veldig, veldig greit. Og de her også er estimert til å ha levetid på 5 til 6 måneder. Så
Du slipper jo å bytte coil veldig ofte. Det er også en såkalt leak-proof-serie. Altså han... Selvfølgelig når han er åpen, snur han opp ned, så vil det renne ut. Men når han er lukket, fordi om at du tar ut coilen her, så skal han ikke lekke. Jeg har funnet at det er lettere å ta ut coilen når han er åpnet opp, og det er lettere å få han i. Sett han bare på plass. Skubber inn til han tar i gjengene. Og så der. Den er klar. Den her har jeg jo gjort klar, ferdig med juice. Kjører han på Coolfire TC100. På 45 watt. Og 0,49 ohm. Full lufting. Her snakker vi damp. Fantastisk god smak. Det er ingen tvil hvem av de 4 tankene her som er min favoritt. Ja, den har et par sånne små ting-tang som jeg snakket om. Den kunne vært litt større glass og litt enklere å se, men sum summarum, ingen tvil. Hadde jeg mistet noen av de tankene her, definitivt, så hadde det blitt Serabes jeg hadde kommet til å gå til å kjøpe på nytt igjen. Det er en tank som gir ufattelig god smak. Bra med damp. Du ser på 45 watt, så er det jo, jeg vil nesten tørre å si at det er 4-doblet dampmengde i forhold til det som Dolphin produserte. Og Dolphin kjørte vi også på 45 watt. Den er definitivt min favoritt. Så ut av de 4, ingen tvil. Den Serabes er absolutt i mine øyne den beste keramiske tanken så langt. Den har heller ingen bismak sånn som Krixus hadde. Det er ren god smak. Han gir akkurat det samme smaken av juicen som jeg får når jeg kjører den på vanlige coiler. Både titan og kantal, nikkel. Han gjengir vanvittig godt med smak. Og, som du ser, vanvittig godt med damp. Så skal du ha deg en keramisk coil som du blir fornøyd med, så er det ingen tvil. Kjøp Serabes. Takk for at du valgte å se på ismakers.net.